Tore Tang, en gammel mann. Hele byen kjenner han. Han som lever av gammelt brød og vann. Hvor han kommer fra, vet bare han. Tore Tang. År har gått siden Tore Tang var spillemann. Det er den eneste jobben han har hatt. Og Tang er død, og arven til gitaren hans. Det er den eneste vennen han har hatt. Han venter på den dagen han skal få, tror han, egen hybeleilighet. Hvor tid det blir, det er det ennå ingen som vet.